still sort of there, no? Ja, kanskje neste uke. Ja, så si det da. Kan du bare la den ligge der? Kan du la den ligge der? Ja, det er det eneste du tenker på. Det er sånne ting. Flekker ut sofaen da. Du skal ikke beholde det barnet hvis det ditt. Jan, det skjønner du. Det jeg og Jarle som skal bli foreldre. Men Johan junior kunne lekt. Ingen. Han må du nesten få med en annen dame.